ganske fint å si kake, og det smaker bedre med kake enn med kake. Og dette her vil vi få fram og prøve liksom, og jasse det opp litt. Interesse for språk bakgrunnen for utgivelsen av den uoffisielle ordlisten. Birgitte Kleivseth har sammen med språkforsker Ingrid Kristine Hasund engasjert sørlendinger på sosiale medier for å finne 1000 sørlandske ord og uttrykk med blaute konsonanter. Det begynte med at vi spurte våre Facebook-venner og folk som ble med i en side som heter «Jeg elsker blaute konsonanter». Og da har de kommet med ord, og så har vi leidet litt i ordbøger og i forskjellige steder. Og så i tillegg da, så har vi gått rundt og tatt bilder, og så Instagrammet de, og så har vi da lagt det ut i sosiale medier. Og da finner folk på utrolig mange bra ord. Den yngre generasjonen av kristiansandere vet godt hvilke ord og uttrykk de mener typiske for sin dialekt, men litt delt når det kommer til bruken. Ja, jeg prøver så godt jeg kan, men jeg merker jo at hvis det med flere folk eller bor med noen andre, så blir jeg litt påvirket til å prate litt som de? Nei, jeg gjør nok ikke det. Eller pappa jo fra Oslo, så nok litt penere kanskje enn mange andre på Kristiansand. Hvis du har bursdag og noen lager en... Ja, da lager de en bløde kage. Det gjør de. Hva det som sånne typiske sørlandsord med bløde konsonanter? Sørlandsord... Nei, det jo denne klassiske biler og båder som tuder og pågår. Og nøylig, se for nøkkel og reger og se for reker. Flere unge sørlendinger legger bort de blaute konsonantene, og kanskje den eldre generasjonen på vei til å ta særpreget ved dialekten med seg i graven. Vi lurer litt på hvorfor slutter folk egentlig å si kage, og så sier de kake i stedet for. Og det nok litt av det du sier, tror jeg, at det blir litt sånn litt gammeldags, litt sånn bondsk kanskje. Men de som kanskje 12 år i dag og bor i Kristiansand, der det veldig få. Forskning viser at det få da, som har de blaute konsonantene. Så fremtiden vil vise om de holder seg eller om de forsvinner.